Hei så folkens, velkommen tilbake igjen til Galacticraft. Hvis dere ikke har sett siste video, så har jeg da laget til en enderfarm her. Nå har jeg stått der litt av stund, og det har fått samlet seg opp en del endermans på plattformen her. Så det jeg tenkte nå, det er at jeg skal drepe deg, og så ser vi hvor masse XP vi får, og hvor masse enderpøls vi får, rett og slett. Så skal vi heller kjøre i gang med de tingene vi skal gjøre utenom. Så nå skal alle disse her, de skal være single shot. Trenger bare slå deg en gang, så skal de dø. Så hvis dere lurer på hvordan dine her er laget, så sjekk ut videoen. Jeg skal ta link til den også. Så da fikk vi 10... 17 enderpearls, og faktisk 12 levels. Så det er bra. Jeg skal ikke klage på det. Det jeg kan gjøre her... Ja, det kan dere se på tutorialen egentlig. Den her... Nå samler han... Nå er det XP og... enderpearl. Hvis det er sånn, så kommer alle som detter ned, de kommer til å dø. Jeg skal se når det kommer en her nå. Ja, nå kommer det selvfølgelig ingen. Kom igjen. Nå kommer den. Han dør med en gang, ser dere. Så... Ganske grei. Nå er dette her en pitteliten en. I forhold til veldig mange av de andre som jeg har sett. Så... Anbefaler dere å sjekke ut tutorialen. Sånn sett. Dere ser at jeg har Quarrya her borte også. Her tror jeg er litt av grunnen til at vi ikke har så masse spawns borte med oss. Det er fordi at de spawner her på den plattformen her. Så jeg har prøvd å fått de... fått det fiksa, men... Nei! Do not kill me! Åh... Der var jeg på vei ut av. Det er jeg sikker på. Det så hvertfall sånn ut. Nå skal jeg ta og... Har noen etter meg som er sure? Ja, det har jeg. Jeg skal ta og komme ned i den hålen her nede. Før han kommer og teker meg. Sånn. Kan han komme. Skal vi ta oss og bare ta han. Jeg trodde ikke jeg så på han. Jeg har ingen... Ok. Flott. Da har vi 19 levels. Nå spørs det, for jeg synes det mener jeg har sett at det er noen som detter vekk når... Når jeg går igjennom enderportalen. Vi skal ta og sjekke det, men jeg skal bort her og ta vekk den energikuba som er her. For den er tom nå. Så skal vi ta oss og ta den med og lagre... Lade den opp igjen i... kraftstasjonen vår. Men nå har vi masse enderpearls, så nå kan vi jo også lage tesseracts. Så... Det hjelper godt på. Men da må vi nok lage litt flere motorer også, tenker jeg. Eller dynamos. Så skal vi gå igjennom her. Dette her irriterer meg litt, for jeg skulle nesten ha installert Mistcraft bare for å... Ser dere, nå er jeg nede i 6 levels. Jeg vil bare på 19. Why? Så det ser ut som jeg mistet det som jeg hadde. Så jeg lurer faktisk på om jeg kommer til å installere Mistcraft bare for å få en bok som jeg kan teleportere meg frem og tilbake til the end. Så bare sånn at dere vet det. Her heller denne her på å lade seg opp. For jeg brukte den på Quarrya en stund. Og vi har masse bensin etter det jeg vet. Skal vi se. Ja da, mer enn nok.
Ready, refine. Så det er ikke noe problem, sånn sett. Så det jeg tenkte vi skal begynne på i dag nå, det er, vi må ha Corey vårt selvfølgelig, jeg må stå og hente det igjen. Men på grunn av det så skal vi kjøre, vi skal ha noen Tesseracts. Så vi skal prøve å få laget det til i hvert fall. Jeg husker ikke hvordan jeg lagde det. Tesseract. Her har vi den. Så for å lage Tesseract-framen. Så vi trenger Endurium ingot. Og det bør vi egentlig bare... Jeg tror vi får lage det hvis vi hiver det ned i her. Gjør ikke vi det? Her har vi litt Resonant Ender. Skal vi se. Hvis jeg gjør sånn nå. Så får vi Resonant Ender. Ja, og med det så kan vi lage... Bucket. Solid... Ja, jeg skal prøve. Vi kan få tak i flere Ender Pearls i mengde nå, så vi skal ikke ha den, vi skal ha den. Så skal vi bare hive den på plass. Sånn. Så vil nok dette her ta litt tid. Jeg vet ikke hvor mye vi får for en. Skal vi se, vi får... Ja, så tre stykker skal være nok. Selvfølgelig, jeg hadde jo her også. Åh, jeg husker faktisk ikke hvordan jeg lagde det nå. Ja, men hvordan lager jeg det? Ah, sånn var det, ja. Resonant. Greit, vi hiver deg inn i der. Vi heller så hva vi får ut av disse her, om vi klarer å lage en ingot av det, sånn sett. Ja, her er førsteplassen vi skal ha en Tesseract. Det heter disse maskinene her. Fyller det seg opp her i hvert fall. Har noe bytte her nede? Jeg tror ikke det. Nei. Vi får se om vi finner noen her. Jeg skjønner hvorfor jeg aldri... Vi har ikke bytte. Da må vi opp på craft noen nå. Men så var det det med shiny avpokker. Hvis jeg nå gjør sånn, får vi det vi trenger. Ah, han kan ikke lage det. Pokker, ok. Så vi trenger da, her har vi fire bytte. Tesseract. Vi skal ha Enderium Blend. Pulverized Shiny Metal. Og så er det Tin Dust. Men hadde vi så masse Shiny Metal da? Vi har tre stykk her. Så da vil vi få tre. Hvis jeg pulveriserer deg her nå. Så vil vi bare få tre der. Ok, vi må ha mer shiny metal. Så Tesseract er faktisk ganske vanskelig å lage i denne modpacken. Jeg skal ta også...
Så här. Från Ferris kan vi få det. Det är bara från Ferris vi kan få det. Okej. Okay. Så då må vi egentligen mina Ferris Orvi då. Då kommer man se hån i det här nu. Det var ju en ting vi skulle laga. Stämmer det? Jag ska laga en drum. Sånn, hvis jeg ikke tar helt feil nå. Empty drum. Å, vi trengte stealing godt, var det? Ok. Da dropper vi det enn så lenge. Jeg trodde vi kunne bruke iron også. Men da, frem til neste gang, så må jeg faktisk... faktisk mine litt der da. Så jeg trenger to Enderium Blend for å lage, ja ok, to ingots, ja. Åh, ja, du får fire per. Ah, nice. Så her har vi to. Ok. Da er jeg litt mer med. Så vi skal klare å lage en Tesseract. Så vi skal klare å lage den til her nede, tenker jeg. Skal vi bare finne en bytte, og så må vi ha litt tinn. All tinnålen er vel tatt sånn sett, så vi får vel bare finne tinn. Hva er det? Det er jo et tinn. Vi tar det vi. Nå var det enda menn som kom. Så vi trenger tre per. Vi skal ha to stykk. Men så er det disse her andre her. Pulverized coal, blast powder. Skal vi se hva vi har her. Ingenting nyttig. Ingenting nyttig. Skal vi se. Pulverized coal. Vi skal ha to stykk av den. Vi må ha gunpowder. Vi må ha blast powder. Har vi bare to av. Så da må jeg stå og få tak i litt mer av det. Og sulfur trengte vi vel. Ja, det er jo bare to vi skal ha, ja. Greit. Oi, hiver jeg ifra meg her. Så da skal vi pulverisere deg. Sånn. Ok, hvordan var det? Hva skjer? Skulle ikke jeg ha gunpowder med? Yeah. Husker ikke hva det heter. Redstone, hva er det jeg skulle ha? Ikke... ok. Da er jeg med. Skal ikke ha den. Sånn. Så gjør det sånn. Så skal vi ha en bytte her. Skal vi ha det sånn. Det var en. Nei. Skal vi ha en til. Sånn. Da har vi åtte stykk. Så hvis vi kjører deg i induction-smelten, sånn, så skal vi få det vi trenger. Til å lage tesseracts av våre. Så da har vi fire stykk.
Så vi kan lage to tesseracts. Det er godt. Harden glass og diamond. Har vi det? Vi har diamond. Men harden glass tviler jeg på vi har. Det har ikke vi. Harden glass, obsidian og lead. Ok. Lead har vi her. Ja, vi er sammen. Mola 8. Hva er ikke det som står der? Harden glass. 8 av den og 1 av lead. Ok, jeg får... Pass på så vi får gjort det sånn at vi har strømmen strøm nok til å gjøre det. Hadde ikke trengt å pulverisere. Jeg kunne jo bare plukke en ingot som jeg hadde, men det er greit. Vi tar det sånn. Da har vi mer. Så det var sånn og en sånn. Men da får vi bare to. Pokker, vi må faktisk ha med, vi. Vi må ta disse to der også, vi. Spørsmålet er om jeg har nok... før vi skal ha en diamant. Så skal vi ha disse. Så vi må ha to harden glass til. Oh, ja. Yeah. Fire. Jeg tror faktisk jeg har akkurat for lite strøm. Så jeg lurer på om jeg må si noe inni der. Bare for å få det siste her i hvert fall. Yes. Så skal vi gjøre sånn og sånn. Ja, da får vi det. Ok, tesseracts. Ingen lett ting å holde på med. Så spørsmålet om vi har nok... Så skal vi ha den her da. Skal vi se det. Ja, fylle. Så skal vi ha silver ingots. Ok, det skal vi se om vi har. Det tror jeg vi har liggende. Oh ja, massevis. Så da bare gjør vi klart her til å putte framen inn i når den er ferdig. Når den er ferdig. Sånn. Så da skal vi faktisk gjøre følgende. Den skal vekk og den skal vekk. Så det her nå så trenger jeg egentlig ikke nå. Så vi har main power, set frequency. Vi skal ha item, skal ikke noe, fluid skal ikke noe, receive only på energy. Så nå skal vi se her. Stiger, vet du. Haha. Så da skal vi ta og få tatt opp din også. Så tar jeg også bare stenge igjen vattnet der. Så da vil den her være... supplied med strøm. Så lenge vi har strøm her inne. Så det er good. Ja, nå går den litt ned den der, men det er helt ok. Vi skal faktisk sette... sette inn denne her harden energy cellen i stand for.
Så konfigurert. Ja, den er riktig den. Der er strøm. Åh, lagspike. Aha, kommer inn strøm. Flott. Skal vi ta oss og sjekke rommet her litt vi. For her er jo en ting jeg kan begynne på nå. Det å spise disse her bæra som gir XP. Nå når jeg kan lagre XP igjen. Så det skal jeg ta og gjøre. Det er bare så kjedelig det her med endportal-greiene. Så vi skal ta og så kyle i oss de her. Alle de bæra. To. Gøy å se hvor masse, hvor mange levels vi får. Vi får faktisk en del levels, altså. Tjue levels. Så bare går vi og fyller det i tanken vår her. For det tenker jeg, altså når vi skal begynne med å enchante ting og sånn, da er det greit å ha en liten sånn backlog med. Åh, går du ned her nå? Ja, han kommer til å fylle opp her nede først, og så. Men han har fylt opp alle maskinene her. For akkurat den her magma krusebollen, den er jo ganske heavy da. Pulverizer er snart full. Ja, det går greit. Han kjører på litt, litt kraft her nå, men han går litt nedover på Energy Stored, men det går greit. Det fungerer enda, så det er bra. Så nå har vi egentlig en veldig, veldig grei måte å lage Tesseract på, så jeg fjerner det skiltet. Så vi kan jo faktisk lage en til, hvis vi vil nå. Ganske lett. Satte ikke jeg inn den harden energy-cellen da? Ikke det som står her nå? Jo. Har jeg to? Ja, det har jeg. Så den er jo full. Ja, men da kan vi fylle opp den her i stand for. Mer med på det. For når vi er helt fulle her på alle sammen, så skal det den gå bra. Så det er det eneste dine her, tror jeg, så ja. Pulveriseren er full, så det er kun magma crucible som mangler nå. Så det er bra. Men da skal vi ta og så gå og sjekke litt her hva vi kan gjøre ellers. For jeg tror vi kommer til å måtte kjøre i gang et query igjen. Så jeg tror vi skulle ha hatt en sånn en til. Compression Dynamo. Skal gå og se om vi har nok til å lage den. Skal vi se. Compression Dynamo. Vi må tinn. Ja, dette her går fint. Silver. Vi skal ha den. Vi skal ha tin gear. To stykk. Åh, det var den. Gikk jo uforskammet lett. Så hvis jeg da setter den her. Hei folkens, opptaket mitt stoppet, rett og slett. Når jeg plasserte ned den, så stoppet det opp. Men jeg har ikke gjort så veldig mye mer uansett. For jeg har stått og fylt meg litt her på at denne her fyller seg opp. Og jeg
tänker vi ska ta och placera den här uppe där. Så vi får fyllt den nog. Grejt att bara ha det så här. Energy cells har fyllt upp. Så. Ja, den här. Det är ett eller annat som sker, för den går inte helt bort dit. Så jag måste checka ut det till nästa gång. Men nu är i alla fall ME-systemet vårt är fullt upp här. Så allt ser egentligen meget, meget bra ut. Så det jag tänker jag ska göra nu. Där är vi full. Ja, vi må få oss lite fler till typa, tror jag. Så jag lurer faktiskt på om vi ska ta och köra en 1K-cell i stället för. Masse lättare att laga till den, tror jag. Vad ska jag göra nu med en gång? 1K. 1K. Sån. Så då må vi ha en sån. Ta bara laga två stycken. Så vi må få stäckt dig. Hiver deg dit vi, og så går vi bare tilbake der. Jeg må få laget til en måte, en lett måte der jeg kan velge om jeg vil steike eller ikke. Så jeg tenker kanskje en ender chest opp på den steikegreien også, skal jeg til å si. Skal vi se. Hva skjer nå da? Vil ikke den tilbake igjen nå? Nei. 1K. Så da skal vi lage til en sånn. Vi lager to. Ja, vi lager to. Da skal vi ha to sånne. De stekker ikke så. Så da skal vi putte deg i her. For da har vi... For dere ser her, her har du 4096 bytes å bruke. Disse her har du 1024 bare, men du har fortsatt 63 typer du kan bruke. Eller 64 blir gjort også. Så greit å ha noen 1K cells også. Og det kan være at vi må bygge et ekstra sånt kabinett også for å få plass til alt. Men det er ikke noe problem. Så nå har vi egentlig plass til meget, meget masse her. Så det jeg tenker jeg skal gjøre nå til neste episode, det er å få starta Corey igjen. Jeg kommer til å starte det med den energy cellen som jeg har her, sånn sett. Det kan være jeg lager en ny Tesseract også. Jeg tror kanskje jeg bare gjør det. Heller se hvordan det funker. Jeg må se litt på dette her oppsettet her også, så... Men det skal nok gå greit, tenker jeg. Ja, så da vil jeg bare si takk for at dere så på episoden. Og så får dere ha en fortreffelig kveld videre, og... Selvfølgelig, så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!